President, det er mange uttalelser i denne sal som har gått på at dette er en gledens dag for den og den delen av landet når vi har fått ny veistump. Så gammel luftforsvarsmann så må jeg jo si at i så måte så er det en gledens dag å være vitne til at et enstemmig storting går inn for oss å starte kjøpet av de nye jagerflyene, eller kampflyene som det beskrives som i dag. Jeg har aldri vært i tvil om at dette er et riktig valg, av mange grunner. Det som jeg imidlertid hadde gjerne sett hadde blitt sagt den gangen vi foretok beslutningen, det var at vi skal ha det jagerflyet som gir oss den beste muligheten til å drive det forsvaret av både eget land og andre nasjoner som vi skal være med på. Og det gjerne sett at ikke man brakte inn prisen på det. Fordi at jeg tror den tilknytningen til USA, til det treningsnivået, til det teknologimiljøet, er mer avgjørende enn de eventuelt forskjellene i kroner. Så det skulle aldri vært brakt inn. Og da hadde vi kanskje ikke fått den debatten her i dag heller. For debatten i dag dreier seg ikke om at vi skal kjøpe jagerfly, men det dreier seg om prisen på en måte i den debatten som har vært ført. Det som vi har erfart gjennom F-16-programmet, det er at det å kunne operere sammen med våre venner i den vestlige verden, det er av uvurderlig betydning, og det kommer til å bli akkurat det samme, kanskje i enda større grad, når vi nå snakker om J-35 i årene som kommer. Det at programmet er forsikket, det er ikke noen overraskelse. Det er såpass kompliserte program at det er vel sjelden at det er laget et jagerfly uten at det har vært forsinkelser i den grad vi snakker om i dag. At prislappen også tikker litt oppover, er ikke noen overraskelse. Det som er viktig fremover nå, og jeg synes Laila Gustavsen poengterte det ganske godt, det er at vi bruker alt det er verdt for dette kjøpet vi så vedtar i dag, for å kunne få garantere at Joint Strike Missile blir en del av programmet. Både fordi at det nå per dags dato nok er det beste våpenet som kan brukes i en sånn rolle, og det andre at det vil bety uvurderlig mye for norsk forsvarsindustri. Og med litt erfaring fra den type forhandlinger før, så vet vi at det er ikke enkelt, så jeg vil be statsråden om å bruke all den kløkt som er mulig for oss å få dette til å bli til fordel for Norge.